Morning. Det er i alle fall morning tidlig i januar. Klokka er 06.29. Og jeg tenkte jeg skulle vise dere hvordan en typisk arbeidsdag ser ut i mitt liv. I dag skal jeg på fotoshoot for en ny kolleksjon jeg lanserer med My Muse. Så skal jeg i en workshop. Og så skal jeg filme. Ikke med dette kamera, men filme til Sofie Lyses Verden, som går på TV akkurat nå. Men vi er enda ikke ferdig å filme, så jeg tenkte det kunne vært gøy for dere å se litt av den behind the scenes-prosessen. Og jeg er sminkefri, og... men jeg har self-tan på, selvfølgelig. Fordi jeg skal være fresh på fotoshoot, men ganske langt unna å være fresh nå. Heldigvis har jeg et bra team der borte som skal glow myself up. Så ja. Det her må jeg ta med meg på skjuten. Dere ser nå hvordan jeg åpner pappeske. Men det her er alle plaggene i kolleksjonen min. Som jeg ikke har kunnet brukt, fordi at alle klærne har bare vært fotoprøver. Og vi ville ikke at jeg skulle ødelegge de, så nå kan jeg endelig begynne fra meg i dag å bruke de og promotere de. En annen ting er at jeg endelig... Altså, greia er at jeg fikk førerkort da jeg var 18 år. Men jeg har aldri hatt førerkortet, fordi jeg mistet førerkortet med en gang. Og så har jeg bare hatt førerkortet uten å ha selve førerkortet. Så nå har jeg lastet ned den der førerkort-appen på telefonen. Så skal jeg vise dere hvordan jeg så ut da jeg var 18 år og fikk førerkortet. Fordi, ja, hva synes man? Det er jo veldig pre-surgery, for å si det sånn. Ja, hva man skal si, det var, jeg sier pre-surgery, men det var jo mye restillan. Men det var vel mest at nesa var naturlig, og, men jeg hadde jo bryn, jeg hadde prøvd å ordne. Ja, det der var jeg som er 18 år gammel. Og her er meg nå. Jeg bare ringer under øynene, gleder meg til å få glam. Ready? For alltid en million spørsmål om denne jakken, som er vanskelig å se nå, men den er fra Holzweiler i hvert fall. Og der er vi. Søtt kjærestepar. Fikk den hos Kasper. Så her skal jeg bli fiksa og pynta. Much needed. Så jeg burde kanskje ikke vise plaggene nå, men bare se på det her mønstret. Så fint å ha i en pyjamas, og så fint når man begynner å bli litt sånn sommerbrun og hallo, denne fargen her. Der er Truls, fotografen. Han er ikke like velvillig til å bli med på vlogg, kanskje. Forrige gang vi gjorde en My Muse shoot, du kan se litt bilder her og her. Så var jo kolleksjonen litt mer sånn girly og glam, og for all del den er fortsatt girly og glam. Men vi tonet det litt ned, litt mer sånn jordtone. Ja, jeg tror det blir veldig, veldig, veldig fint, faktisk. Så nå er vi på vei å lage et messy... Ja, hva ville du kalt det? The messy, sexy bedhead. The messy, sexy bedhead. Nice. Så tanken min for denne fotoshooten her er at det skal bli... Bildene skal jo være kommersielle, for det er jo reklamebilder til, for My Muse. Men litt mørkere lys, litt skygge, litt mer sånn raw. Jeg føler raw er det beste ordet for det her. Og så skal jeg rekke å ta på meg litt glød, self-tan. Og det er mange som har spurt om den også forresten, om når det kommer inn i butikkene, for det er utsolgt mange plasser. Det vil komme nå i løpet av januar, men en gledelig nyhet. Den 3. februar så kommer vi til å finnes overalt i Norge, og ikke bare på H&M, men andre butikker også. Så det blir absolutt alle, uansett om du bor i en liten by, å få tak i glød. Så, get excited! Jeg skal fortelle dere mer etter hvert. Så vårt innspo-bilde for sminken i dag er... Jeg holder på å si of course, men vi bruker egentlig veldig sjeldent noen innsko-bilder. Vi har som regel... Vi finner ut av det selv. Vi finner ut av det selv, men akkurat nå vil jeg ha akkurat den der looken der da. Siden det skal være litt sånn beige, mørk bakgrunn og edgy da. Så litt info om kolleksjonen min. Den kommer ut den... 26. desember, nei, desember, om et år, men det kommer ut 26. januar, og det blir bra. Perfekt vår
kolleksjon. Akkurat nå sitter vi i sjokk fordi Ragnhild var med på Idol for noen år siden, og sånn så ut. Hvem er det der? Ja. Where did those cities go? Altså, når jeg så det her, så var jeg sånn, hvem er dette bedre, Ragnhild? Jeg mener, what? Jeg har hatt en glow up siden den gang. Kanskje vi skal gjøre enda en idolkarriere på det? Nei, jeg tror ikke det, altså. Rareste. Det var gøy. Why the last? Hvis alle går inn og søker opp denne filmen, så dør jeg. Så alle dere som skal, nå skal jeg ikke snakke om det, jeg skal fremme det. Hvis dere skal gifte dere eller like å se på Inspo, så har Ragnhild en Instagram-konto som jeg elsker å se på. Thank you. Den kan dere se her. Det er bryllupsreisen av egentlig enten du skal gifte deg eller ei, så er veldig bra for Inspo på hår, kake, kjola. Altså jeg er ikke i nærheten av å gifte meg en gang, og synes det er veldig koselig å se på. Så bra! Bryllupsinfo altså. Yes. Veldig fin konto. Thanks. Smoldering. Litt sånn, få fram de blå øynene. Veldig. Making it pop. Og så håret. Her kommer det evige spørsmålet. Skal jeg farge håret brunt eller ikke? Synes du? Jeg tror vi har en ganske god idé i tankene hvertfall. Jeg har et drømmehår. Men vi får se hva man klarer å trille frem. Og det er mange som spør om hvor ringene mine er fra, og det er litt forskjellig, men denne fikk jeg faktisk hos datteren til Dorte Skappel i bursdagsgave. Den er spesiallaget kun til meg. Og så ellers er det Safira. Så jeg kjøper litt forskjellig, men jeg elsker ringer. Og øredobben min er David Andersen. Da er vi snart ferdig. Og så blir det håret. Og så blir det shoot. Klar for look nummer to, som er denne nydelige pushen, der jeg har laget sånn split i siden, så den er litt ekstra sexy, men det fine med den er jo at man kan bruke denne skjorta her til hverdag som man ønsker det. Så, let's go! Og jeg har en time på å ta resten av looksen, som er fire looks på en time. It's a wrap med dette antrekket. Wrap, wrap, wrap. Love this tan. Så jeg er på workshop. Kjempeflaut å snakke i kamera, men vi holder på med noen ting hemmelig som kommer senere i år, som blir superduper, superduper bra. Ja, dette er alle jeg har satt med. Veldig kult. Vanskelig å finne navn, men jeg tror vi klarte det i dag. Brukte kortere tid enn det vi skulle til og med. Så ja. Yes. Så nå er klokka to, og jeg skal komme meg hjemover. Med, sitte og filme med publikum er grusomt, men ja, ja. Girls gotta work. Så, da var kreativ workshop finished, og jeg går rundt på Grünerløkka og skal møte Kasper. Vi har parkert bilen vår lengre bort her, så skal vi kjøre hjem og filme for Sofie Elises verden. Så det her er en relativt lang dag. Jeg var jo ute av huset mitt før klokka var 7 på morgenen, og nå er den 3 snart. Hva man skal si, å gå her gir jo meg mange minner. På Grünerløkka fra jeg var ung og gæren og forelsket. Dere som har lest Elsk meg vet jo det, men da gikk jeg mye rundt her. Et kult område. Oslo Guide. Ja, da må jeg gå 5 minutter og finne Kasper, som sitter på et bakeri. Og så er det home. Home sweet home. Memory.
talk to me. I kinda wanna understand what you mean when you say her and me. We never ever should have played it this real. Got me down under your thumb. Hey! Kristin og Sverden, som skal filmes vi i Lise Sverden i dag. Her nede. Hvor det passer for deg. Ok. Så når vi filmer Sofie Lisseverden, som er ute nå på TV2 Sumo. Når jeg filmer dette, er det 3 episoder ute, men jeg vil tippe at når dette her kommer ut, så er det 6 episoder. Så det er mye å se på. Er det med et sånn her kamera. En filmmann, og Kristin som alltid er med, og ja, planlegge scenen litt, gi litt instruksjoner og hva vi tenker vi skal følge på med. Ja, og hun er den som holder oversikt over hva som har blitt filmet, hva vi trenger å filme, skal vi noen plass, er det hun som liksom planlegger det. Og hvis noen av oss er sur eller misfornøyd eller ikke møter opp eller kommer for sent, så er det du som må... That's my job. Så må det hun som må si ifra. Så i dag så skal vi filme den aller, aller, aller siste... Kanskje. Noe av det siste i alle fall som kommer i Sofie Lises verden, for det er jo allerede ute, så det er jo grenser på hvor mye man kan filme selvfølgelig. Det blir bra, og jeg tenker at jeg lar kamera ligge for akkurat den sekvensen, dette kameraet altså. For det her som skal filmes nå kommer jo på TV uansett. Så sånn er det. Ok. Ha det. Takk for meg, Sofie. Som dere nettopp så har TV2 og det lille teamet mitt i Sofie Lises verden akkurat dratt. Og jeg står på badet fordi Mel, jeg tester nye produkter fra Glød, og står og skriver mail med tilbakemelding på, ja. Der jeg bare skriver, så det jeg gjør er at jeg tester produkter, og så sier jeg for eksempel, det her og det her vil jeg skal forbedres, det her likte jeg ikke så godt. Må bare lukke dolokket, jeg takler ikke at det står åpent. Men nå når jeg var her på PC-en der, så ble jeg litt distrahert, fordi... Jeg la ut en annonse på finn.no for litt siden. Her er annonsen jeg la ut på Finn. Ønsker å hjelpe noen som trenger det, klær og kosmetikk. Så det jeg har skrevet her er... Jeg er en ung jente som jobber innenfor mote og kosmetikk, fordi jeg ønsker å være litt anonym. Det vil si, jeg har langt mer klær og kosmetikk enn jeg trenger, mye ubrukt. Jeg ønsker å gi dette til noen som virkelig trenger det. Og gjerne unge jenter, da jeg selv vet hvordan det er å vokse opp uten det alle andre har. Finnes det noen foreldre der ute som har jenter i størrelse ekstra smål og smål, som trenger litt ekstra klær? Jeg har alt fra kjoler og topper til jakker og bukser, mye enda med merkelappen på. I tillegg har jeg sminke, hudprodukter, fuktighetskremer og så videre. Fordi at det som er greia er at jeg kaster virkelig aldri noen ting. Jeg tar vare på alt jeg har av klær og sminke og alt jeg har fått. Så etter mange år i denne bransjen, så er det selvfølgelig at jeg har en del. Men trenger alt etter alle disse årene? Det gjør jeg jo ikke. Jeg får ikke brukt alt. Og det er mange plagg jeg kjenner jeg er glad i og som jeg ikke helt vil gi bort. Men jeg vet at det kan bety mye for noen. Derav denne annonsen. Og så er det skrevet, må kunne hentes hjemme hos meg. Bor i Oslo. Jeg har forståelse for at unge jenter kan være generte og ikke ønsker å komme hjem til meg for å velge ut klærne selv. Så, jeg skal legge alt frem, så kan dere som foreldre komme og velge ut. Sette pris på kun seriøse henvendelser og noen som virkelig trenger det. Og det er her vi kommer til et dilemma. Jeg har funnet 2 personer som kommer å hente i morgen, og det skal jeg legge frem klær til nå, og så har jeg noen andre liksom på gang. Men jeg ville jo her da gjerne med den annonsen. Altså jeg har fått utrolig mange fine meldinger fra folk som sier takk for at du gjør dette, det her var fint. Og så er det mange som skriver om historien sin. Men så er det noen som skriver er det fortsatt klær igjen jeg kommer å hente i morgen? Så det var ikke helt jeg ville. Jeg hadde håpet at folk skulle ja, fortelle hvem de er. Og, for jeg tror at mange kan ta utnyttelse av en sånn her annonse. Jeg skal bruke litt tid på å gå gjennom de henvendelsene og svare de som jeg oppfatter som seriøse henvendelser. Og så skal jeg gå opp og begynne å sortere sånn litt i klesskapet mitt. Sånn, hva skal jeg gi bort? Hva er fint nok til å gi bort? Hva tror jeg kommer til å glede andre? Hva vil unge jenter ha? Det må jo være fint nok. Det må jo være litt sånn trendy. Så det blir bra. Og i dag er det fredag, så i dag er det litt kjærestetid. Vi har snakket om at vi skal
bestille burger kanskje, eller jeg håper jo litt at vi skal lage taco. Men, we'll see, we'll see. Så her da, jeg har begynt å legge frem litt klær. Nå har jeg kjæresten min ordnet kofferten hans som har vært åpen siden jul. Så skal jeg legge frem klær så folk kan komme og velge i morgen. Så jeg tenker egentlig bare at jeg begynner, altså jeg har valgt, lagt frem litt bilder jeg kan gi bort. Her er i alle fall en liten start, og så bare går jeg gjennom skuffen og legger det klart egentlig. Så da har jeg holdt på i 1,5 timer, cirka. Her er noen klær, masse nytt og fint. Jeg vil jo ikke gi bort noe gammelt, selvfølgelig. Brettet, Kasper hjelper meg. Jeg passer på å gi nye, fine ting. Jeg har hørt fra folk som jobber på Fretex og så videre at de får mange stygge og brukte gamle skitne ting. Og det gjør vi ikke her. Jeg gir bort noen av de tingene som har vært favorittingene mine. I tillegg så har jeg masse mobildeksel jeg ikke lenger kan bruke, for det er for den telefonen jeg hadde før. Så det er jo superfint å kunne gi. Jeg gir bort to av bøkene mine. En julekalender som jeg ikke fikk brukt. Ansiktsmaske. Jeg gir bort litt glød. Bilder vi har hatt hengende oppe før. Beta-karoten, sminkefjerner, solbriller, jakka. Jeg tror det blir veldig bra. I morgen kommer det to familier, og helgen etter kommer det to til. Og alle de holdes jo selvfølgelig anonym, fordi at ja, det her er jo noen ting som skjer off-cam. Men grunnen til at jeg filmer det her i det hele tatt, er jo fordi kanskje andre vil gjøre det samme. Oppfordre andre til å gi bort, og se, jeg er fortsatt sykt mye klær. Jeg trenger sikkert ikke alt det her engang heller. Uansett, når jeg går rundt her og ser, så er jeg sånn, å nei, jeg vil ikke gi bort den, og den er så glad i, men så kommer jeg på, når skal jeg få brukt alt dette uansett? Vi skal fortsette her i sikkert en time til, kanskje. Og så er det badekar, og så er det taco. Det er fredag. Sånn, da er vi ferdige og klar til i morgen. Da blir det forhåpentligvis noen som får seg en ny garderobe og blir veldig glad. Jeg vet at jeg hadde i hvert fall satt stor pris på dette. Nå. Jeg satt pris på at folk går ut av komfortzonen sin og har lyst til å komme. Så da tenkte jeg at jeg skulle finne frem en ansiktsmaske og litt tannbleking. Og gå og sette meg i badekarret. Bare for å liksom summere opp dagen. Jeg skal vise dere mine bathtub essentials. Men det her er i alle fall et sånn hodeband da, for å holde håret bort. Amazing. Det jeg skal kose meg med i badekarret er denne ansiktsmaska fra The Body Shop. Den heter Himalayan Charcoal, ja, whatever. Den er litt skitten, men jeg bruker den ekstremt mye. Og hvem har rene ansiktsmaske? Så skal jeg også ta tannbleking fra Premium White. Det kommer i denne sprøyta, som man bruker til å fylle tannbleking i skinnene sine med. Premium White er nå på 60% rabatt forresten. Det var jo helt tilfeldig, faktisk. Men jeg synes at dere burde vite om det og sjekke ut det tilbudet nå, for det er den beste tannblekingen du kan bruke hjemme. Og man kan kjøpe abonnement, men du kan også kjøpe det for bare engangsbruk. Og det her, blekingslyset som du skal ha inn i munnen. For å sikre at resultatet blir ekstra bra, og ingen andre tannblekinger for hjemmebruk som jeg vet om har et sånt. Så det er veldig nice. Så jeg gleder meg til det. Jeg pleier å bleke tennene mine sånn kanskje et par ganger i måneden, bare for å freshe opp, eller et par ganger i måneden, ikke engang så ofte. En gang i måneden. Kanskje litt mindre, det kommer an på hvor lat jeg er. Og det skal jeg gjøre nå. Så nå er det bare å fjerne sminken, på med favoritt ansiktsmasken. Nå for tida i hvert fall. Det kommer jo alltid litt an på hvordan det er, hvordan sesongen er. Og så, min favoritt tannbleking i hvert fall. Det funker bedre enn de man får hos tannlegen, og det mener jeg. Så er det opp og hopp. Og taco kveld. Fy faen om jeg hadde mistet kameraet i vannet nå. Filmet hele dagen, men det hadde vært typisk meg.
Så her ligger jeg. Jeg blir egentlig alltid veldig fort lei av å bade. Jeg legger meg ned, ligger i 30 sekunder, så er jeg sånn, ok, etter at jeg har sluttet å fylle i vann, så synes jeg ikke det er gøy lenger. Så ja, jeg elsker å ta sånn her etter en... Dette har egentlig ikke vært en lang dag, det har vært en helt normal dag, typ. Men jeg har jo vært ute siden tidlig morgen, og da elsker jeg å gjøre litt sånn her. Jeg er pleier. Yes. Og by the way, som dere vet, var jeg veldig excited for at Selena Gomez sitt album kom ut i dag. Skuffa. Veldig, veldig skuffa. Jeg synes det var kjedelig. Og det er dumt om man er så fan. Oi! Nå lukter jeg tacoen der nede, så... Gotta go! Har jeg satt her en stund. Nå går jeg jo ned og spiser taco, og jeg tror at jeg bare avslutter videoen der. Jeg kan filme litt sånne bilder av hva vi gjør, men snakking, det er jeg nok ferdig for i dag. Men som dere vet, eller kanskje ikke vet, så ses vi om en uke, og jeg håper dere har lyst til å subscribe. Det betyr mye for meg. Og kom gjerne med forslag på videoer, selv om jeg har en del ideer jeg har lyst til å gjøre.